Du kan også lage mattespørsmål i Quizalize. For å bruke det som de kaller for mattemodusen, så må du merke av math mode her oppe. Så hvis du skal lage oss et nytt spørsmål som er et sånt spørsmål med en formel inni, så trykk du på math mode. Vi kan ta et enkelt spørsmål. Hvor er x i andre? Så for å vise at det du skriver inn er matte, så skriver du først dollar, og skriver du x, skriver du opphøyde i. Det får du frem ved å trykke på shift, og så det som ser ut som en pil oppover ved siden av enter på tastaturet. Trykker du mellomrom, så får du opp det der tegn. Skriver du 2, og så dollartegn slutt. Du må ha dollartegn foran og bak. Se, får du forhåndsvisning der, så er det helt riktig. Incorrect answers. X i fjerde er jo ikke riktig. Så når du trykker inn dollartegnet, så får du forhåndsvisning. Siste dollartegn. Så kan vi jo skrive inn 2x, om det ser ut. 2x. Det er ikke sikkert at du hadde trengt det her da. Det kunne jo sikkert ha gjort det uten, men vi lar den bare stå med dollartegn også. For det blir litt sånn mer skråstilt da. Så kan vi ta en annen variant, xx, og så dollartegn slutt, xx. Ok, så skal vi se hvordan det ser ut når elevene skal fylle ut spørsmålet. Her ser du mattespørsmålet i forhåndsvisning, og du ser at du har fått rett skrivemåte for matematikk her i formen. Så hvis jeg kan jo velge feil her da, sånn, så får du opp en påminnelse om hva som er riktig. Det går an å gå grundigere inn i det her mattespråket som de bruker. Hvis du bruker Quizalize til matematikk, så vil du sikkert ha interesse av å lese mer om det. De har dokumentasjon om det. Du kan også spørre om hjelp, og du vil få hjelp da på engelsk.